Menneskerettigheter i hagen. Hei, og velkommen til Menneskerettigheter i hagen. Jeg heter Adele Mestad og er direktør for Norges institusjon for menneskerettigheter. Vi fortsetter å holde paneldebattsesongen gående ute for å overholde alle koronakrav og samtidig holde fokus på viktige rettighetsspørsmål i den krevende tiden vi lever i. I dag har jeg storfint besøk. Jeg har besøk av justiskomiteens leder og AP-politiker Lene Vågslid og barneombud Inga Beyer Eng. Vi skal snakke om ivaretakelse av barns rettigheter under koronakrisen, det vil si barns rett til beskyttelse mot vold og overgrep, barns rett til å gå på skole, men også barns rett til helse og beskyttelse mot koronaviruset. Det er jo sånn at beslutningen om å stenge barnehager og skoler for å redusere smittespredning er helt unik i norsk etterkrigshistorie. Dette er et ekstremt kraftfullt tiltak som har store ringvirkninger i samfunnet og store ringvirkninger for barns liv. Og dette har også da en hel del menneskerettslige sider som vi skal snakke om. Mange familier fungerer til vanlig fordi skole og barnehage gir rutiner og støtte fra ulike tjenester, og fordi familiene har tilgang til praktisk hjelp i hverdagen. Når samfunnet stenges ned som følge av koronakrisen, innebærer dette at helt sentrale rammer for barn blir borte over natten. Og det helt sentrale her er jo at hjelpeapparatet vårt, skoler, barnehager, helsetjeneste, barnevernstjeneste, er avhengig av å se og møte barna for å fange opp når de har det vanskelig. Nå er det sånn at litt over halvparten av barnevernstjenestene våre rapporterer om nedgang i antall bekymringsmeldinger. Selv om barnevernet har gjort en utrolig omstillingsjobb som følge av krisen, tilsvarende rapporterer BUP om nedgang i henvendelser, og politiet rapporterer om økte voldssaker, familievoldssaker. Derfor har alle disse spørsmålene en veldig sterk rettighetsdimensjon. I NIMs årsmelding, som ligger på nett, så knytter vi en av fire anbefalinger til forsterket arbeid med å forebygge vold og overgrep i nære relasjoner. Og dette er jo i normalsituasjonen. Så spørsmålet er jo, hva skjer med disse spørsmålene i en krise? Fordi kriser forsterker alle problemer, det vet vi. Og begynner med deg, Lene. Sårbare barn i en krisesituasjon. Hva gjør det med statens mulighet til å beskytte dem? Det er jo, som jeg sa, normalt sett vanskelig nok i en normalsituasjon. Nei, det er jo ingen tvil om at det blir vanskelig gjort i en krise. Vold i nære relasjoner, seksuelle overgrep mot barn, det er ikke bare et stort samfunnsproblem, men det er grov kriminalitet. Det hever et stort politisk fokus, det er høyt prioritert i politiet, og så videre i en normal situasjon. Men vi vet jo allerede nå, selv om det bare har gjengi, ja, det har vært en del viker nå der barnehagene og skolene har vært stengte, at kommunene rapporterer gjennom fylkesmennene at det her gjeng hardt ute ved en del sårbare grupper. Og det krever jo mye av oss. Vi stender jo nå i en tid der den må ta valg da, som vi vet får store konsekvenser, selv om det er rett å ta det valget. Og min bekymring har lenge vært at de ungene som før kom inn på sykehuset med blåmerker, de kommer ikke inn der nå. Jeg har inntrykk av at mange av de ungene som er ivaretatt av barnevernet og allerede i et tiltak blir fygd opp veldig bra. Men vi vet jo at en del unger, for eksempel det å være i barnehage, er forebyggende i seg selv for mange. Så det her kan nok barneombudet jo si mer om, men det er kjempebekymringsfullt, og derfor så tror jeg vi alle ser frem til at barnehager skulle kan begynne det igjen. For er det noe vi ser nå, tror jeg, så er det viktigheten av velferdsordninger, fellesskap og velferdsstat. Og så er det den andre rettighetsdimensjonen her som vi også skal snakke om, som er dette med at du har pekt på at dette utgjør jo et massivt inngrep i barns rett til utdanning, som også er en, ikke sant, barnekonvensjonen beskytter barns rett til utdanning, utvikling, beskyttelse, medbestemmelse. Mm. Så flere av disse pilarene utfordres jo nå i den krisen. Kan du si litt mer om det? Ja, men bare før jeg kommenterer noe som Lene sa, som jeg tenker er veldig viktig nå, er at vi må, når vi skal treffe raske avgjørelser og ha inngripende tiltak, så må den ene hånden vite hva den andre gjør. Og det jeg savner litt nå, det er veldig mange politikere og andre som snakker om at vi er veldig bekymret for sårbare barn. Og med god grunn. Men samtidig som alle tjenester til barn, sårbare barn, nedskaleres,
og stopper helt opp og kanaliseres inn I helt andre oppdrag. Og da blir jeg litt forvirret, for da tenker jeg at noe av det viktigste nå er jo at de tjenestene som skal hjelpe sårbare barn, om det helsesykepleiere på skolen, eller om det BUP, eller om det andre lavterskeltilbud, de må holdes oppe, de må vernes. Sånn at vi sikre på at denne gruppen ikke lider mer enn de må. Så da blir det for meg å komme med innspill, liksom, hva skal vi gjøre for denne sårbare gruppen? Så egentlig svaret, bare gjør det vi pleier å gjøre, bare ikke nedbygg de. Sånn at det på en måte noe... Er det ditt inntrykk at det nedskaleres? Ja, og det har vi jo sett, og vi har fått mange meldinger om også, og det har jo vært oppslag I media om at blant annet helsesykepleiere har jo fått beskjed om at de nå skal omdisponeres I kommunene og jobbe med koronatelefon, eller om det andre smitteverntiltak, vekk fra de barna og de sårbare barna som hadde trengt dem I dag. Så nå virker det som det har kommet litt andre signaler fra regjeringen nå på at de må tilbake I ordinær tjeneste, men jeg tenkte akkurat det viktig at vi ikke liksom, hva skal vi gjøre for de sårbare barna? Ok, ta et skritt tilbake og si, ja, men I hvert fall behold noe av det vi egentlig alltid har der, av gode strukturer. Det på en måte mitt primære. Og når det gjelder dette med skole, så som har vært viktig for meg da, som skal passe på at barns rettigheter blir etterlevd, det å holde høyt at når regjeringen valgte å stenge skoler og barnehager, så var det et veldig alvorlig inngrep I barns rettigheter. Og det skal man ikke ta lett på. Det på en måte noe som jeg bare tenker, det må vi holde høyt hele tiden når vi snakker om det, og da må den begrensningen I den rettigheten for barn, den må begrunnes godt, og det må gjøres fortløpende vurderinger hele tiden på om det god nok grunn til å holde de stengt. Men den begrunnelsen som du etterlyser, da har du blant annet pekt på at det har jo da vært et ekspertutvalg som har gitt en anbefaling egentlig om at skolene skulle åpnes, men at hvis man ikke ville åpne alle, så skulle man gjøre det gradert. Men at de advarte da mot at man skulle bruke et såkalt førevar-prinsipp I vurderingen knyttet til den åpningen. Men det det vi likevel ser spiller seg ut? Ja, altså dette ekspertutvalget anbefaler jo primært, altså som plan A, å åpne hele barnetrinnet. Og regjeringen har da valgt å bare følge plan B, som var å åpne fra 1. til 4. Og så har jeg og jeg da, når jeg har etterspurt hva begrunnelsen for at regjeringen ikke har fulgt det faglige rådet, og jeg forstår godt at det en politisk vurdering her, men jeg vil gjerne ha en god begrunnelse, for jeg sikker på at det en riktig avgjørelse. Og da har jeg fått til svar blant annet om at det en føre-var-tilnærming. Og da vil jeg også vite hvorfor velger regjeringen det når de har blitt eksplisitt advart mot en føre-var-tilnærming av sin egen ekspertgruppe. Og noe av grunnen til at jeg tror at de har blitt advart mot det, det jo nettopp fordi at det inngrep I veldig grunnleggende rettigheter for barn. Da skal man være forsiktig med å ha en føre-var-tilnærming. Så det egentlig akkurat den begrunnelsen jeg savner litt når regjeringen da har valgt å gjøre det motsatte av det utvalget da har sagt at man bør gjøre I forhold til de tiltakene man setter I gang. Men et helt sånn utrolig interessant spørsmål, synes jeg, I forhold til alle disse tingene, at man har ofte noen faktiske grunnlag, man har noen helsefaglige vurderinger, de mer eller mindre grad usikre, andre samfunnsmessige vurderinger, økonomi, barnefaglige vurderinger og så videre. Og så ligger politikken på en måte på oppå I større eller mindre grad, og her det jo, som de sier og peker på selv, en helhetsvurdering. Hvordan virker fag og politikk sammen? Fordi de sitter jo på toppen av en hel haug med kunnskap som ikke de andre har, og det tenker jeg man skal ha ganske stor respekt for I en krisesituasjon, at noen vet mer enn alle andre. Men hvordan ser den der koblingen mellom fag og politikk ut I forhold til dette, for eksempel? Nei, du sa det egentlig ganske godt nå. Nå sitter ingen fra regjeringspartiene her, så jeg tenker at som polemisk debatt litt vanskelig å ta, men jeg har lyst til å støtte barneombudet I at det ville vært fornuftig å og lytte til rådet om hele barneskolen, og det er jo litt begrunnet I, nå blir det innført mange ulike tiltak. I går gikk det jo en stor debatt om smittestopp-appen til regjeringen og så videre. Nå blir det andre tiltak som blir iverksatt for at vi skal kunne
öppna samhället mer igen. Och slik sett så är enig I att den kunde fange en mycket bättre begrundelse slik sett för det politiska valgen tek. För jag är väldigt för att det är politikerna och det är regering och storting som tek de beslutningarna den ska ta. Både för det att den ett ansvar för det, men även för det att en del avgörelser I normaltid, men även I krisetid är politiska. Alltså det betyder att det kan vara många olika fagliga råd. Det har vi jo sett den siste tiden, jo innenfor helsebyråkratiet på en måte. Og da kreves det jo modige beslutningstakere og modige politikere til å ta de beslutningene de mener best. Så det systemet vil ikke jeg endre på for å si det slik. Jeg tror alternativet mye verre. Så det kommentaren til det egentlig. Hvis jeg kan få komme med en kommentar. Det som jeg også helt innforstått med det, og det jeg har sagt flere ganger, jeg vet at Norge styres av politikere og ikke av fagfolk, men at fagfolkene gir en viktig premiss inn. Men politiske valg må også være basert på god kunnskap. Og det som jeg etterspør og på en måte håper at regjeringen da har, når de tar denne vurderingen av å bare åpne til første til fjerde, har de da nok kunnskap? Om hvordan den avgjørelsen virker på en sårbar gruppe, eller på barn generelt. Den kunnskapen det helt avgjørende at de har, for det de skal veie, det jo, nå venter vi vil gjerne, hva de sier, vi vil gjerne ta og sørge for at det som nå skjer blir forankret, at kommunene, skoleeiere føler seg trygge, lærere føler seg trygge, at foreldre føler seg trygge. Og det kan man jo godt forstå. Men det de da må være klare over at når de tar seg den tiden, så det noen som betaler for den tiden. Og de som betaler for den tiden, for hver dag som går, så betaler en sårbar gruppe for den tiden vi tar. Sånn at når du skal vekte disse to hensynene mot hverandre, så må du ha kunnskap om det. Og da hadde jeg på en måte, hvis jeg hadde ønsket noe da, når regjeringen da har sagt at ja, nå åpner vi første til fjerde. Dere fra femte til syvende, dere har vi håp om at kanskje før sommeren. Så lurer jeg på, vet de da hvordan det virker på barn? Før sommeren, det en evighet. Kunne man ikke da, altså mitt råd da ville vært, kan man ikke si at om 14 dager etter at vi har åpnet første til fjerde, så skal vi ta en fot I bakken, da skal vi se hvordan dette har gått, og da skal vi gi dere en ny vurdering. Det hadde vært forutsigbarhet. Barn I 10-årsalderen trenger forutsigbarhet. Nå får de ikke det, nå aner de ikke hvor lenge de skal være hjemme, og kanskje ikke få den tryggheten eller undervisningen de faktisk har rett på. For det mange barn som hjemme I dag, som ikke får den opplæringen de har rett på, fordi det vanskelig I de hjemmene de eller de burde streve med egen læring. Det må vi være klare med. Hvis jeg kan si litt til det, Adele, så ser vi jo av de rapportene vi har fått til nå. For det klart at det litt begrenset erfaring en kan ha, men allikevel har det kommet en del gjennom fylkesmennene og de rapportene vi har lest. Og der viser det jo det barneombudet inne på, at I starten av skolestengingen så gikk det ganske bra for veldig mange, men du så på en måte rask hvem som datt ut av digital undervisning, hvem som ikke fikk den oppfyggingen som hun skulle ha. Rapportene peker jo på unger med spesielle behov, som har rett på spesialpedagogisk opplæring og så videre. Og det klart den kunnskapen taler sterkt for det barneombudet sier. Og det jo den vonde følelsen vi jo sitter med, ikke sant? Vi jo veldig klare ved hvordan risikoen ber når den stenger ned barnehager og skoler. Samtidig så, nå sitter vi her I Oslo da, og her var jo Raimond Johansen, byrådslederen, ute før regjeringen og ville stenge skoler og barnehager, og jeg har veldig stor forståelse for det I den situasjonen vi både var I da og I nå. Men jeg derfor veldig spent på å se andre type tiltak da, som vi nå iverksetter for å kunne leve mer normalt. For det med barnehage og skole utrolig viktig, men også for arbeidstakere og andre. Men jeg synes bare, til det med begrunnelser, for dette har vi snakket mye om altså, her. Fordi at når man snakker om, man kan snakke om en politisk begrunnelse, det fair enough. Men poenget når man på et menneskerettighetsområde, at det skjerper kraver til begrunnelser. De skal systematiseres og operasjonaliseres på en bestemt måte. Jeg tror kanskje man snakker litt forbi hverandre når man snakker om begrunnelser. Altså vi vet jo begrunnelsen, det en helhetsvurdering, det sammensatt, det for å vente skolen, trygge lærere, trygge hele foreldre, litt hensyn, altså ikke sant? Men det på en måte ikke en, det du kanskje etterlyser den
menneskerettighets... Nå legger jeg ord i munnen på deg, mm. men menneskerettsvurderingen som er operasjonalisert litt tydeligere, hvor nettopp, som du sier, peker på inngrepet dette utgjør, ja. Og hvordan den prosmessighetsavveiningen ja. Er gjort, og hvilket ja. Faktum det bygger på. Ja. Altså det jeg savner da, at man, når man starter og sier at man nå fortsetter med å holde stengt fra femte oppover, så må man liksom starte med å si at vi vet fortsatt at vi nå gjør et inngrep i grunnleggende rettigheter, men vi mener at det er forholdsmessig nå på grunn av sånn, sånn og sånn og sånn og sånn. Det savner jeg. En sånn helhetsvurdering, det gir meg ikke nok trygghet. Og for da er jeg ikke sikker på om de forstår eller om de har bevisst nok forhold til at det gjelder en grunnleggende rettighet som nå er tilsidesatt. Og så tenker jeg at en annen ting som er innmari viktig at når man nå treffer en sånn avgjørelse, som de må gjøre og skal gjøre, og som sikkert er vanskelig, så krever det at de kommer med kompenserende tiltak. For hvis du da sier at nå skal femte til syv, og femte trinne oppover på ubestemt tid være hjemme, ja, da må de sørge for at de har kompenserende tiltak som fanger opp nettopp de som skal ha spesialundervisning. I dag vet vi, og vi får masse henvendelser inn til oss, barn som har vedtak, kan være timesvis hver uke med pedagogisk hjelp eller ekstra støtte og ekstra tilnærming for hvordan de skal lære. De får det ikke. De hører ingenting fra skolene. Det er ingenting som skjer. De sitter hjemme med fortvilte foreldre som ikke klarer å ivareta det, den utfordringen de har med læring. Det er klart at den gruppen må, fra nasjonalt hold mener jeg også, komme med klare retningslinjer for hvordan skal vi hjelpe de nå, gi kompenserende tiltak, sånn at ikke de lider mer enn de må når vi først har truffet det valget vi har gjort. Kan jeg bare si en ting? Ja, det kan du. Vi begynte jo å snakke med liksom, utgangspunktet sårbare barn, og som leder av justiskomiteen da, så har jo med arbeider vi jo veldig mye med både forebygging, altså fokus på forebygging og avdekking. Vi snakker om barnehusene, det veldig mye innenfor justisområdet som viktig for de her ungene. Og i den sammenhengen så har jeg lyst til å skryte litt av politiet. For det klart at vi har ofte mye kritikk å komme med, og det kommer til å komme mer. Men politiet for eksempel nå har blivit kjempeflinke på TikTok. Og alle som unger i en viss alder vet at TikTok for noe. Og det å være til stede nå på digitale plattformene, være synlig, slik at de som nå ikke lenger en del av et så stort fellesskap, både kjenner til sine rettigheter, fær informasjon, utrolig viktig. Og vi ser jo at henvendelsene til alarmtelefoner og så videre øker ganske kraftig. Det er både bekymringsfullt og bra på en og samme tid, ikke sant? At de faktisk blir bruket. Ja. Og det i hvert fall, vi berømmer både politiet og barnevern og flere for den omstillingen de har vært gjennom nå i de vikene vi har lagt bak hånd og fortsatt kommer til å motivere i. For det tenker jeg egentlig gjelder generelt. Da. Jeg får veldig inntrykk av at alle disse tjenestene jobber på speed for å tilpasse seg til denne nye virkeligheten. Men problemet vel litt det vi snakket om innledningsvis. Også at det jo veldig mange av systemene for å fange det opp som nå suspendert. Og derfor når man ikke frem til ungene. Ja, men det jeg har tenkt på nå, at man må prøve å tenke på positive ting også. Og det, det positive som kommer ut av dette etterpå, det er at man nå ser at når krisen der, og den kom brått på oss, i hvert fall mange av oss, så hvis du da i de enkelte kommunene ikke har gode strukturer for samarbeid mellom barnehage, skole, barnevern og helse før krisen kom, så har du det mye, mye vanskeligere nå med å identifisere hvilke barn er det vi nå trenger å sette inn ekstra støte på. Hvis du ikke har de gode samarbeidsstrukturene, da sliter du. Så jeg tenker, etter dette her så kan vi jo lene oss tilbake og si, ok, dere må bygge gode samarbeidsrutiner på tvers med disse ulike hjelpetjenestene og med skole og barnehage sammen for å møte kriser som kommer til å komme igjen. Så dette har jo synliggjort da, for det en del utfordringer med tverrfaglig samarbeid fortsatt der ute. Virkelig. Ja. Men bare, hvis vi skal se litt sånn meta på denne debatten som har vært nå denne uka, hvor du jo har vært i mange debatter om dette, så har det lenge vært sånn nå, krisehåndtering, alle går i ganske i takt, dugnad, samling i bånd, vi enige om ting og så. Og det har vært stor oppslutning også rundt de tiltakene som i verkstedet, så vi med alt fra hytteforbudet, for oss vi stor oppslutning nå om smittestopp-appen. Men her butter det litt på mange ulike måter. Du sier start skolen for alle, eller i hvert fall gi meg en god vurdering for hvorfor dere ikke gjør det. Mens, hva var det nå? Det liksom 25 000 medlemmer i en gruppe som sier ikke bruk barna mine som et eksperiment. Nå husker jeg ikke tallene, men 40
40% viser en studie fra TV 2 at foreldrene svarer at det utrygt å sende barna tilbake. Mm. Så nå har situasjonen endret seg ganske dramatisk, tenker jeg, på et sånt vesentlig område, nemlig hva med barna våre, det som aller, aller viktigste mm. vi har. Mm. Hva skjer nå med denne debatten, og hvordan kan vi trygge foreldre, hvordan kan vi trygge lærere, hvordan løser vi dette? Det har jeg jo ikke noe enkelt svar på, og det ikke jeg som sier at man skal tilbake til skole og barnehage. Nei, jeg sier bare lytt til de som kan det, sier jeg. Ja. Men det som vanskelig nå, det at når regjeringen satte i gang de tunge tiltakene de har gjort, med stenging av barnehager og skoler, så skaper det frykt. Mm. Og klart at det en naturlig konsekvens av det. Mm. Og at folk nå redde og engstelige i mer eller mindre grad. Det jo fullt forståelig. Mm. Så nå det jo da å finne tilbake til hvordan skal vi få dempet den frykten. Fordi at, og jeg ikke noe sånn som går rundt og ikke redd for noe som helst. Jeg engstelig for barna mine, jeg også. Engstelig for veldig mye sykdom og ting. Men det jeg har lært meg både egentlig med meg selv, men også i den jobben jeg har hatt med mennesker som lever med mye risiko, eller har opplevd vonde ting, det at å ha angst eller frykt og gå og leve med det over tid, det ingen god venn. Så det vi må sammen finne ut nå, det gode tiltak for å redusere engstelsen, redusere frykten. Mm. Og da det jeg har sagt, at da det viktig at vi lytter til de som eksperter på dette i Norge, som samler informasjon og kan gi oss råd om hvordan vi skal håndtere dette. Mm. Men hvis hver og en sitter og googler og lurer og snakker og bekymrer seg, så tror jeg ikke det noen god løsning. Jeg tror vi må sammen tenke at en del av dugnaden nå består i å lytte til de som faktisk kan dette veldig godt. Og så jo ikke alt risikofritt. Altså, jeg har hørt flere som sier sånn, ja, men kan du garantere at det ikke noe risiko? Nei, altså, det jo ingen som kan garantere at det ikke risiko. Det risiko med stort sett alt vi gjør, i mer eller mindre grad. Og det må vi leve med. Det har vi levd med før denne krisen, og det må vi leve med nå. Og jeg sier ikke at det lett, men at det må være som på en måte være det som ledestjernen vår. Da. At vi, ja. Men i det premisset, da, lytt til fagfolkene, så ligger jo en slags, og det har vi jo alle et ønske om, ikke sant? At det skal være noen klare, entydige funn, eller klare forskningsrapporter, eller som kan si at dette er så og så trygt. Men det er mye som tyder på det, altså mange gjennomganger, og FHI sin forskningsgjennomgang er kanskje blant de beste, som peker på at barn ikke smittebærere, barn sjelden, leder man i liksom smitte. Når man ser på smittesporing, så ser man sjelden barn involvert, og barn blir ikke alvorlig syke, men kunnskapsgrunnlaget jo fortsatt, og det vel også litt derfor folk redde, ikke sant, forholdsvis snevert, fordi dette et nytt virus, og det jo et dilemma, ikke sant, denne usikkerheten som også ligger i det kunnskapsgrunnlaget som vi ser til. Ja, nei, jeg helt enig med barneombudet i at den både skal forstå at folk engstelige, men det klart det et veldig stort politisk ansvar da, å klare å upprettholde en forståelse av at man i en krise, for det viktig. Eller så vet vi hvordan det gjeng med fint vær og ja, ikke sant? Og på den andre siden betrygge med at tiltakene vi gjør nå gode. Og det, jeg er enig i det barneombudet sier, og jeg tror det å nøre opp om det, vi må ikke overspille frykten heller. For deg som, jeg har datter i barnehage selv, og snakker med mange av deg som jobber der. Og det klart det viktig å gi deg trygghet for jobben sin. For det klart de skal tilbake på jobb, og nå driver kommunene en kjempejobb med å lage planer, ikke sant, for smittetiltak og så videre. Der kunne kanskje regjeringen forberedt deg litt bedre, mener jeg, i forhold til oppstart og planer og slike ting. For det jo det kommer til å handle om nå, men greier å gjøre dette på en god måte som ivaretek alle. Og så at vi stoler på at de anbefalingene vi får gode. Og så tror jeg nok nå at når det nå på mandag blir det barnehager, og så blir det første til fjerde trinn. Altså, etter hvert som vi går videre, så tenker jeg at det kanskje at folk etter hvert, de som utrygge i dag, blir mer trygge. Det noe med at akkurat nå det ukjent, vi vet ingenting, at dette på en måte en prosess som blir til mens vi går. Men i den prosessen så kan jo kanskje dette gradvis åpningsprosjektet være velegnet på den måten at man gradvis vender seg til virkeligheten. Ja, samtidig som det har en høy pris.
Ikke sant? Men du, Inga, siden vi snakker om barnekonvensjonen her, altså barns rett til deltagelse I beslutninger I saker som gjelder dem, det har jeg tenkt en god del på, fordi at vi har jo opprettet ulike utvalg som skal se på disse tingene, men barna, kommer de til ordet her? Nei, og det var vel noen nettopp, jeg diskuterte dette med skoleåpning og det valget regjeringen har gjort, så var det vel, jeg tror det var Høie som sa at det har jo blitt godt mottatt, det regjeringen besluttet. Og da kom jeg ikke på at jeg skulle si av hvem, fordi det klart at det godt mottatt, at sikkert de som har vært veldig bekymret. Men det hadde jo vært naturlig også å lytte til de som faktisk lider mest under denne lukkingen. Hva utfordrende for de I hverdagen I dag? Så vi, det ikke bare nyttig, men egentlig en plikt vel? Hvis ja, skal være ja da, det absolutt en plikt. Mm. Så det, og de pliktene der, altså barnekonvensjonen og grunnloven gjelder fortsatt. Det gjør det. Da står det I alle saker som gjelder barn, skal barn gjøre rett og slett. Så jeg tenker at selv om vi må være raske og gjøre ting fort nå, så må vi ikke... Vi må ikke jobbe for fort. Vi må sørge for at også deltakelse viktig, og da særlig for... Og jeg liksom sånn, når vi snakker om barns deltakelse, så høres det som sånn, ja, litt sånn, det gjør vi, og så har vi sjekket av det. Men vi må spørre oss selv, hvorfor gjør vi det? Det jo for å gi oss informasjon som sørger for at vi treffer de riktige valgene. Så hvis du ikke lytter til barn på hvordan virker det nå, om at vi har gjort de og de tiltakene, så kan det jo føre til at du treffer feil beslutninger. Så det jo på en måte for å få et godt opplyst faktagrunnlag for å treffe de beste avgjørelsene. Og den får du ikke hvis ikke du lytter til de som kjenner det på kroppen. Vi skal, siste spørsmål egentlig, eller siste bolk her, handler litt om, når vi først har deg her, mener jeg, altså Stortingets rolle I dette, opposisjonens rolle I dette, fordi nå vet vi jo at vi har disse ulike fullmaktslovene, som regjeringen kan gi forskrifter I medhold av koronaloven og smittevernloven og så videre, så til mindre går via Stortinget enn det pleier, og ting går veldig fort, sendes ikke alltid på høring, alt dette, disse tingene har vi snakket en god del om her allerede. Men hvordan virker det for dere? Ja, nei, det sikkert mange som kanskje savner den vanlige opposisjonspolitiske hverdagen. Men fra litt spøk til alvor, så jeg veldig stolt av det med, og de andre partiene fikk det I Stortinget når det gjelder den koronaloven. For det på grunn av det arbeidet vi gjorde der, med å ha det på høring, med å få innspill, sørge for sterke mindretalsrettigheter, domstolskontroll, ikke sant? Så viste Stortinget da, ikke sant, og viktige med jeg, for å være helt ærlig, altså Stortinget som institusjon, og det folkevalgte, den makten som ligger der. På den andre siden så vi helt avhengig nå å ha en regjering som kan agere raskt. Og i normale tider så har jo regjeringen mulighet til å fastsette forskrifter utover innom Stortinget. Men det jo et gode, synes jeg, når vi ser at regjeringen jo har valgt å sende forskrifter på høring for eksempel, som ikke da hadde trengt. Veldig, veldig bra. For mest mulig åpenhet nå om de raske, som du sier, demokratiske prosessene, det jeg helt avhengig av. Altså, som leder av justiskomiteen, så jeg får noen ganger saker der jeg glad jeg har både jurister og økonomer rundt meg. For det klart det kompliserte saker med stor betydning for folk. Og når vi nå skal gjøre det på veldig mye mindre tid. Vi har for eksempel nå et lovforslag da, som ikke forskrift, men midlertidig lovforslag om endringer I konkurslovgivningen for eksempel. Ikke sånn kjempetilgjengelig for folk flest. ikke for jurister heller. Nei, for man betyr mye for å trygge arbeidsplasser, for næringsliv og så videre. Da må vi arbeide raskt, men da vi jo helt avhengig av å ha ting på høring. Slik som for eksempel NIM og andre røster og innspill fra miljøer med politikere helt avhengig av for å ta de beste beslutningene. Så veldig stolt av det arbeidet både med og altså alle partier gjort. Jeg har lyst til å skryte litt av partilederen min Jonas, som har ledet det arbeidet på en veldig god måte. Og det ikke jeg alene må mene, så det ikke bare som partiskryt. Men det å evne å få til enighet I slike krisetider, det vi helt avhengig av. Og så det det der spørsmålet, tenker jeg, så hele tiden med rommet for uenighet også, for at det man skal kommunisere ut kan på en måte ikke bli for forvirret. Samtidig så det viktig at demokrati virker. Den balansegangen tenker jeg må være ekstremt vanskelig også for opposisjonspolitikere en sånn tid. Ja, altså både ja og nei. Fordi at den kritikken jeg kommer mot regjeringen, den
for om det krise eller ikke krise. Men det klart at nå forhandler det med mer i krisepakkene som kommet for eksempel. Den neste bør, by the way, handle om sårbare barn og folkehelse og ha mer på det. Ja, kan du si litt mer om det? For det lurer jeg veldig på. Hvorfor er ikke, altså, vi har snakket om økonomi, arbeidsplasser, smittespredning selvfølgelig, smittetiltak, men barn, det en så stor gruppe. Altså dette spørsmålet vi nå snakker om her, det jo, var det 1 million barn dette angår, så det et kjempestort spørsmål. Hvorfor ikke det en av liksom krisepakkene, eller hvorfor ikke det løftet opp? Og vet du hvor mange barn, jeg prøvde å finne ut av nå, hvor mange barn det som går fra 5., 6. og 7. trinn, vet du hvor mange det Nei. 200 000. Ja, så det jo ikke, det ikke små, altså. Det er ikke veldig lite. Det ikke lite spørsmål. Og dette ekspertutvalget til regjeringen har jo anslått at det 20% av elevpopulasjonen som særlig sårbare. Det ganske mye, hvis du da begynner å regne på det. Så det er ikke liksom en bitteliten gruppe vi snakker om, altså? Nei, absolutt ikke. Og det, vi har jo vært veldig tydelige på at jeg synes den kronikken som stod i Vårt Land her om dagen, om det sårbare barna og behov for en krisepakke for deg, altså enig at det burde ha kommet før. Og det jo litt slik, nå har jeg sittet i justiskomiteen en del år, men hadde jo en del år i familie- og kulturkomiteen med ansvar for barnevern også. Dette jo et område, det liksom som en likestilling. For å være helt ærlig, så det lett å si at vi synes det viktig. Ja. Det så lett å si at dette veldig alvorlig. Ja. Og så når vi skal gjøre noe med det, betale for det, for eksempel, brått litt verre. Ja. Ja, for du vet at det ganske mange dyre pakker akkurat nå, ja, altså som har veldig store kostnader. Ja. Og så er det noe med akkurat som du sier på barnevern og de tingene som jeg av og til, du må, altså, alle snakker pent om det, alle er opptatt av det, og det festtaler og sånn, men jeg tenker at de mangler, altså, på andre områder så er det jo velgermassen, ikke sant? Sånn at det, og ja, du gjør skole og barnehage, det treffer oss alle. Barnevern, et godt barnevern, treffer bare en, ja. Sånn at det utrolig viktig at politikerne bruker penger og gjør gode tiltak på områder hvor de nødvendigvis ikke treffer den normale velgeren sin, sånn de skal få den stemmen til neste valg, altså. Fordi det jo desto større samfunnsansvar når det gjelder grupper som mangler de sterke pressgruppene, som da denne sårbare gruppen ofte gjør. Bra, vi skal kunne snakke om dette lenge, men vi må gå inn for landing, og i dag huspoeten tilbake og skal lese et fint dikt om noen drømmer som jeg tror vi alle deler i disse koronatider. Takk for oss. Det en draum å bære på at noe vidunderlig skal skje. At det må skje. At tida skal åpne seg. At hjertet skal åpne seg. At dører skal åpne seg. At berget skal åpne seg. At kjeldor skal springe. At draumen skal åpne seg. At vi ei morgenstund skal glia inn på en våg vi ikke har visst om.